Da er vi i Bøkeskogen Larvik. Vi er sammen med mannen som kanskje har gjort mest, eller gjør mest, for at allmennheten skal få lov å ha det moro, leike, trene, være og trive oss i bøkeskauen. Hvem er du? Ja, navnet jo da Åge Slettsjø. Og så jeg født og oppvokst i byen, og har faktisk bodd her mesteparten av livet. Bortsett fra noen år i Trondheim, hvor jeg studerte. Og den første jobben jeg hadde, hvor jeg bodde i Åsgårdstrand, så har jeg bodd her hele livet. Hvor er du bor i Larvik, Åge? Okay. Jeg bor jo på Tenvik, som et stykke fra stasjonen. Retning Stavern. Fritiden din, hva bruker du den til? Ja, det... Fritid? Jeg jo pensjonist, så jeg har jo ikke noe annet enn fritid. Så, men jeg elsker jo å være ute i naturen, da. Og også besøke familie og venner. Hva er det beste med Larvik kommune? Jeg tror jeg må si... Det er den nærhet vi har til natur, både fjorden og Farris, og videre skauen oppover langs Farris. Det tror jeg må være det fineste med Larvik. Ja, for den gamle industribyen Larvik med Torstrand, og den er borte, er den ikke det? Ja, den i stor utstrekning er den det, ja. Så nå... Nå er det jo om å gjøre disse industriområdene i Larvik til boligområder. Og... Men det er jo en utvikling som ikke bare Larvik opplever. Hva er det du ville forandre på hvis du hadde all makt i himmel oppe i jord her i byen? Nei, da ville jeg hatt laget planer for hvordan byen skulle utvikle seg. Og planer som alle kunne bli enige om, og så ville sørge for at de planene ble gjennomført, og at de holdt seg over tid. Beste aktiviteten på vinteren i byen vår, hva er det? Ja, det må være alt mulig som har med friluftslivet å gjøre, men selvfølgelig, det er jo... kolossalt med aktiviteter både på kultursektoren og idrettssektoren som foregår inne. Så det må vi også måtte ta med. Åge, okay, du er en voksen mann, men romantikken blomstrer innimellom. Og hvor ville du tatt med din kjære hvis du skulle hatt lite fredelig ettermiddagsund og hatt litt hyggelig? Ja, det var en litt overraskende spørsmål å få til en 77-åring. Da tror jeg ville tatt med vedkommende, vi får kalle det vedkommende, opp på utsikten. Hvor vi da kunne se oppover Farris. Det var i grunn populært når jeg var ung også. Ja, det er flere som har vært der, tror jeg. Ja. Hvis du skulle tatt med en som var innante, hvor ville du tatt med han eller henne og vist rundt på tre steder i Larvik? Ja, jo, jeg ble tatt med vedkommende opp på høyden, opp på Rahøyda på Bøkeskauen, og så vist byen og utsikten ned mot havna. Og så ville jeg tatt vedkommende med ned på havna, og så kunne vi snu oss, og så ville jeg da vist hvordan Bøkeskogen kroner over byen. Og så ville jeg sagt at her må vi sørge for at vi hele tiden har en by hvor vi kan se Bøkeskauen fra havna, og hvor vi kan se havna fra Bøkeskauen. Du er inne på noe... Du var tre steder. Det var det tredje stedet, ja. Da ville jeg tatt med vedkommende hit på festplassen 17. mai. Når den er full av folk og unger, og Bøkeskauen er grønn, og... flagga de veier i vinden. Ja, for de som ikke er fra byen, så kan vi putte på det fjerde da. Det er jo bøkefrokostene, de er ganske heldige de også. Å, ja.
Det er riktig. Siste uka, siste måneden, hva er det som har opptatt deg da, Åge? Ja, det har jo vært veldig mye snakk om utbygging av nede ved havna da, og Grand Kvartal og høyder og alt mulig sånt da. Så det er vel kanskje det som jeg har registrert mest da, siste. Kan vi spørre om noen mening der, eller? Nei, der vil jeg jo igjen si dette med at la oss få en by hvor vi kan se havna fra Bøkeskauen og se Bøkeskauen fra havna. Ja, Åge, da kommer en av de nye pampene i byen inn fra høyre her, og han vil si et par ord til deg. Hallo, ja. Hei. Jeg vil jo på vegne av alle folkevalgte få lov til å gratulere deg og Bøkeskogen og Kilens venner for den jobben dere gjør for å ta vare på det fantastiske området her. Uten frivillig innsats og dugnadsinnsats som dere gjør, så kommer jo ikke vi videre. Og jeg håper at dere også i fremtiden vil sørge for å ta godt vare på området her, til glede for alle i hele kommunen, og faktisk også hele landet, for Bøkeskauen er et veldig spesielt område, det vet jo du. Som et lite symbol på at vi setter pris på innsatsen deres, så har jeg et Larvik kommune jakkemerke som du skal få. Mange takk. Jeg prøver å sette på her. Hvis jeg får det til å sitte der. Sånn, vær så god. Takk. Og en ting må jeg få lov til å understreke, og det er at det er veldig mange mennesker som er opptatt av Bøkeskauen. Ja. Og det håper jeg den fortsatt vil bli. Veldig bra. Nå nærmer det seg slutten av intervjuet vårt, og du skal foreslå neste måneds Larviking. Hvem, hva, hvorfor? Ja, jo, jeg kunne tenke meg å foreslå han som nå er formann i Larvik Atletklubb, Jostein Frøyd. Jeg driver jo og trener for en del, så han gjør en formidabel jobb for det miljøet. Da løper jeg og intervjuer han, og så ønsker jeg deg lykke til videre med både treninga og ikke minst Bøkeskogen og Kilens venner. Takk for det.